av Alanas vlogg nummer 3. I dag mamma ferdig med eksamen, og jeg kjempeglad! Og jeg får lov til å leke masse! Jeg har jo fått lekt alle andre dager også, men hallo, jeg må leke hele tiden. Absolutt hele tiden. Hallo, jeg en valp, og det veldig, veldig viktig. Men jeg elsker ball. Det kjempegøy. Og så fikk jeg være i valpegården. Nei, i hundegården, mener jeg. Og det var så gøy. Og jeg bare løp, og jeg var så glad. Og det så gøy. Og sånn her holdt jeg på egentlig i sånn 3 minutter, eller litt mer. Og mamma bare, er du snart ferdig, eller? Mamma hadde noe namme i hånda, men det funket ikke. Det skjønner vel alle sammen, at det går ikke. Og mamma tenkte liksom, hva gjør jeg at Avalana tar? Men ikke sant, poenget mitt da er at jeg lekte gjemsel litt og sånne ting, og så tenkte mamma veldig, veldig mye, og så tenkte hun, kanskje jeg kan gjøre noen triks. Og det morsomt, endelig begynte jeg å forstå at mamma også måtte ha noen å leke med. Det var ikke bare jeg som fikk lov til å, ja. Altså, mamma hadde jo hatt eksamen i 3 dager, så hun måtte få lov til å få litt lek også. Og hun er ikke så flink til å leke alene som det. Hun er ikke så flink til å leke med ball og leke med sånne ting. Så det gikk ikke, men jeg gikk under beina hennes, og det var kjempegøy. Og i dag var det egentlig en veldig god dag, og egentlig hver dag er en veldig god dag. Men nå har det jo vært kjedelig med eksamen da, så det gøy å få trent hodet sitt litt. Og mamma sier at hun har trent hodet sitt, men det ser ikke sånn ut. Så her går jeg under. Men det var litt sånn der, mamma kunne godt tatt litt, høyere opp. Så sånn, ja. Vi prøver å lære å legge meg. Der kom jeg under. Så det var gøy, og da ble mamma veldig glad. Og da ble jeg også glad. Og så plutselig så bare tuller hun med ballen. Og det blir jo bare tull. Og så fant han. Å, så gøy!